Denne uken lanserer Morten Harket første singel fra sitt nye soloalbum. Singelen og flere av låtene er laget i samarbeid med den svenske supergruppen Kent, men Harket erkjenner at han aldri blir helt ferdig med tiden som AHA-vokalist. Nice, her er du, ja. Du har flyttet inn hit. God stemning når Morten Harket møter Universal-sjefen Morten Singsås foran lanseringen av Harkets nye plate Out of My Hands. Jo, det er en popstjerne med fortsatt en dans på roser, eller? En dans på roser, ja. Du tenker på tornene? Ja. En dans i tornekrattet. Selv vil ikke Harket kalle det en soloplate. Det er alltid et samarbeidsprosjekt, nesten alltid. Rendyrkede soloshow interesserer meg i grunnen ikke noe særlig. You're on, where are you going, my love, tonight? Det har gått 4 år siden forrige soloprosjekt. Denne gangen har han laget et mer rendyrket popalbum, og det er ikke hvem som helst som har bidratt med låter. Det var veldig interessant å samarbeide med Kent, selvfølgelig. Det er jo et vanvittig bra band. På det nye albumet har Harket laget en engelsk versjon av Kent-hitten Kjærleken ventar. I tillegg er 2 nye låter skrevet sammen med de svenske hitmakerne. Den singelen som kommer ut nå er jo det første samarbeidet med gutta fra Kent. Lightning, you would hit me just like lightning. Give me shelter from the rain. Stay down, way down. I april drar han på turné, i første omgang til Russland, Tyskland, Frankrike, England og Sør-Amerika. Da vil soloartistens evige dilemma dukke opp. Hvordan forholder jeg meg til AHA? For jeg går ut som meg selv. Men meg selv er blant de langt fleste oppfattet som AHA. Så da for et publikum, når jeg da går på scenen, så er det mange der som vil synes det er merkelig hvis jeg snur ryggen til AHA, og hvis jeg ikke gjør noe som helst som har med AHA å gjøre, så vil det virke som en demonstrasjon nesten mot band og mot alt det som jeg har stått i med AHA. Så noe som har med AHA å gjøre, må jeg nok ta med meg. Det er 15 måneder siden slutten på AHAs avskjedsturné. Morten beskriver musikklaging uten Paul og Magne som helt annerledes, og kanskje litt enklere. Jeg representerer jo den ene spydspissen, om du vil, i et soloprosjekt. Mens når jeg har gjort ting sammen med Paul og Magne i AHA, så er vi 3 aktive sånne spyd, egentlig, som har klare tanker og ideer og drifter om hvor man vil og sånn. Så det er en helt annen dynamikk. Det er det. Og det er også det er flere ting som snubler i hverandre. Så det er ikke bare sterkere, det er også tilsvarende svakere på enkelte ting. Så det er pros and cons. Uansett hvordan den nye singelen og albumet blir mottatt, er 52-åringen langt fra ferdig med musikkarrieren. Det er et slags kall, egentlig. Det er det er. Det er noe du tror på. Så jeg tror på det. Jeg vet at jeg er ment å skulle gjøre mer. Så det er en stemme som sier det, og som jeg da lytter til.